Jo, men det er jo som at det finnes jo kultur av å utnytte og drepe dyr for sin egen smaksløke. Og jeg synes ikke at det finnes noen unnskyldning for det. Det er ingen unnskyldning som jeg tar for det. Om den lidelsen som en ku føler når barnet hennes blir tatt ifra henne for at hun skal fortsette å slave for å gi oss melk, den lidelsen veier så sykt mye mer enn den lidelsen du føler for at du ikke kan gå og kjøpe den isen du vil på det lille bruka. Så bli på gang. Yeah!